Nå begynner vi å savne dere skikkelig mye. I dag har vi tatt turen ned i boksen for å vise en god crossfit-økt. Første øvelse vi skal gjøre er broad jumps, så da har jeg tegnet opp min egen lengde. Det vi skal gjøre er å hoppe den lengden. Synes du at det er for langt, så kan du jo gjøre deg selv litt lavere. Så da starter vi med 4 broad jumps. Toasterbar, så da trenger du en stang. Om du har sånn en som er i dørkarmen, eller om du er i Tufteparken, eller i hinderløpet vårt, så må du bruke den. Så jeg viser først 6 toasterbar. Neste øvelse vi skal gjøre er pull-ups. Da er det viktig at vi får hake over stangen. Hvis du har en pull-ups-rigg som henger hjemme i stua i dørkarmen, så er det viktig at du dropper kippingen. Så da kan du for eksempel kjøre halvparten av repetisjonene og kjøre strikt. Jeg tar 8 nå med kipp, for denne er safe. Okay. Øvelsen vi skal ta nå er pistol squats. Det er knebøy på en fot, og vi skal kjøre alternerende, så vi skal ha annen hver fot, totalt 10 repetisjoner. Siste øvelsen vi skal gjøre er box jumps. Vi skal ha 12 repetisjoner, og da bare finner du et eller annet å hoppe på. Det betyr ikke så mye hvor høyt det er, så lenge du får et drag. Kjører du 3-5 runder av disse øvelsene, ta og bestem deg på forhånd. Hvis det er noen av øvelsene du ikke kan gjøre på grunn av mangel på utstyr, så tar du bare et alternativ. Lykke til, folkens! Siste øvelse er box jumps. Da kan du bare finne et eller annet å hoppe opp på. Ikke bry deg så mye om hvor høyt det er, så lenge du får et godt drag og en godt... Pappa! Tu-tu-tu! Boom! Igjen. Set. Klar? Mm-hmm. Jeg tror det blir en rustig stram fjesstemning. Det ser så lenge ut. Jeg klarer deg, mamma. Ha litt fokus. Har du vunnet? Du har en rigg som... Hva heter det seng i døra? Nei, kan jeg bare si stang. En pull-up-stang. Ok. Dørkarmen. Det var så dumt i hvert fall. Nei, vent. Den øvelsen der kan du ikke vise.